Kan du se? Hva som foregår? Jeg har aldri festet campingstol på XL 600 før. Ja, for nå ekspedisjonstid. Ekspedisjon. Det er påske, langfredag, gassflaske, kaffe, vann og pulverkaffe. Jeg har doblet mulighetene for at vi skal få oss kaffe. Ja, for vi tenker nå har vi på en måte sykler som kan brukes til noe annet enn bare å kjøre på asfaltert vei. Skal vi ut i terrenget? Så da skal vi i hvert fall prøve oss da. Skal vi ut i terrenget? Det er jo festlig. Vi skal ha med stol. Vi skal ha med stol. Det var den nyeste konstruksjonen. Jeg må innrømme at det passer bedre. Her lå det en liten nett en. Vi får se hvordan det funker. Men hvem har veltebøyle her? Ja, veltebøyle ble jo etablert her på XL-en siste gang. Det blir jævlig kjedelig å sitte og se på at vi bare har det helt prima, eller så dukker det opp noe trøbbel. Vi får se. Jeg tror det kommer noen som har litt bedre kontroll enn oss. Nei, og når de så kameraet, så ga de på litt ekstra. Vi bytter litt. Den her har jo skikkelig sjel og karakter, det graden her. Dette er moro! Det er kul sykkel, tror jeg. Men ikke sant, den har potensialet i forhold til hvis jeg får justert denne riktig. Ja, må den egentlig det? Nei, det kan du si. Ja. Men Transalp, jeg har jo aldri kjørt den der før. Nei. Men det var jo som et luksuskjøretøy i forhold til den. I forhold til den, ja. Ja, det der, her har du liksom, der har du sofa. Det er en sofa, og det er en pinnestol, eller en benk, eller en stubbe ute i skogen. Det er liksom, du kan si det er så brutalt. Prisforskjellene på dem, den gangen i 88 cirka. Ja. Jeg fant en sånn prisliste fra 88. Ja. Tror jeg var en 6-7 tusen eller noe sånt nå. Den kostet mer da. Ja. Men egentlig synes jeg det der var en liten prisforskjell i forhold til at hvor mye mer sykkel det der er å dra til Alpene med. Selvsagt. Denne er jo... Den hadde ikke dratt til Alpene med. Til masse rart, men jeg hadde ikke dratt til Alpene med. Den er kul da. Ja, du får mye ut av de 44 hestene. Ja. Mye moro. Så da tenker vi at vi må få rigget oss til å få oss en liten kaffeskvett. En liten kaffe her. Her får vi jo laget oss en liten kaffeskvett ut på Hervei. Vi startet klokka på hvor lang tid tar det å få kokt opp kaffevann. Det var det du gjorde. Så nå har det gått 12 sekunder, og allerede så er den jo bortimot etablert der. Ja, den lyden skal vi ha. Den betyr at det er fyr. Der er vi fornøyd. Vi har 7,52.
Ja. Nei, har man kjøpt seg XL, enten det er hvetvin eller singel, Ja, så må man ut og nyte naturen. Må man lære seg å lage kaffe i naturen. Og det er jo tross alt langfredag. Ja, påsketur. Så det er påsketur. Ja. Da må jeg nesten ha appelsiner frem også, da. Ja, det var det jeg tenkte, at du må få appelsinen din, Stein. Åh, da gleder jeg meg til appelsin. Åh. Home to the mountain. Home to the mountain. Det gjorde du nå. Sette opp en ordentlig liten påskefjordcamp. Ja. Der. Funker det der? Nå snakker vi butikk. Home to the mountain. Den tenker jeg at jeg kunne ta med og ha i... Men det er kanskje bare en det. Her er det nok. Her har vi litt lyst til å prøve å komme oss opp. Men du ser her, Stein, at vi kan lett bli liggende på tvers der. Det sporet her, jeg vet jo at det kameraet viser jo ikke frem, men, Det er veldig sand. men her er sand, og det er jævla bratt. Men hva tror du at, Egil? Vi skulle hatt Fireball-mannen her. Dette En liten velkomstdram Det er jo ikke noe vi drikker vi andre. til Skjåk. Jo da, dere gjør det. er ikke så selvfølgelig at jeg klarer som jeg synes det så ut som der nede. Nei, men det er fortsatt fristende å prøve. Det er jo en mulighet her, selvsagt, ja. Kjør her. Her har vi den. Ja, her har vi den. Jeg skjønner jo at du sto fast nede der, men her funker det. Lett som en plett, eller? Nei. Nå ser du. Bestemmer meg for ikke å ta av hjelmen og ryggsekken eller noen ting. Ja. Ja. Kommer ut i den løse rullesteinen. Der er vi i gang. Det var bra. Forklar. Hva skjedde? Nei, det var bare å gønne på. så kjenner en jo pust og puls etterpå. Ja. Ikke mens man holdt på. Ja, men jeg synes du kom bedre ut av meg, for du holdt jevn linje hele veien da. Skal huske på at jeg lærte av deg også da. Ja, men jeg husker det. Jeg håper at det er sånn det henger sammen. Så
kan det bety at jeg vil klare det neste gang jeg også. Ja. Er det nytt forsøk? Ja, vi sa 2 ganger. Ja. Ok. Vi slipper litt bakover. Prøver vi der da. Klar, ferdig, gi gass. Over hølet. Kan du se? Var det bra? Det er bare litt slått litt ut da. Ok. Det var bare så på håret også, vet du. Dæven. Og blodsmak i kjeften. Ja, ribbeinene. Det er heldigvis ikke ribbein som ligger og ruger da, men... Nei, dette kan bli en lang sommer, Star. Ok, da er vi på tur ut av sandtaket. Det ble jo en bra dag, det. Nå har vi litt problemer, for sykkelen til Tor Egil starter ikke, så han har prøvd å trillstarte nedover bakken her, skal vi se. Her kom han forbi. Ser ut som han fortsatt har litt problemer. Hva er den? Jeg skyter ifra båta alt sammen. Altså luftfilteret ble fylt opp av bensin da han velta over da. Så, men vi satser på at det ordner seg, bare ting får tørka opp. Det ser ut som den går bedre allerede. Der har du altså første dagen på terrengsykkelen, og der fikk vi testet terreng og gitt. Hvis du liker videoen, gi oss en tommel opp da.